Over til Oslo. Hovedstaden ruster til påske. Borgerne nytter alle byens fordeler i sine forberedelser, men når helligdagene er der, svikter de byen sin. Da fører alle veier til Østbanen, denne underlige fortidslevningen av en hovedstasjon, som plutselig kan puste seg opp til en internasjonal størrelse og pumpe mer enn 100 000 mennesker ut i landet i løpet av korte, hektiske timer. Og det virker ikke som masseopphopning av mennesker, bare et jevnt sig. Men når det siste toget er gått ut, er en tredjedel av byens befolkning borte og vekk. Ta plass! Ta plass! Også dere to, ja. Klar for 601. Også han som ble hjemme. Det er så visst ikke noe sig den veien han går. Sånn er det altså der. Klokka 10 om morgenen en av påskedagene. Selv ikke et nytt lag snø kan friste. Og så er det noen som virkelig tror at dette er en storby. Men vent litt og se. Dette er nemlig hjemmesitternes hovedstasjon. Togene derfra går ikke langt, men det er godt det de går til. Denne gangen, som så mange ganger før, har vi som ble hjemme en liten trumf å spille ut. Hvor mange av dere som var på fjellet kan med hånden på hjertet si at det var like bra der dere var? Nå ja, det nytter lite å disputere denne saken. For neste påske er det akkurat likedan. Dere misunner oss, vi misunner dere. For lykken er aldri der hvor man selv er.